Før dere begynner å skrive, så skal dere få lov til å prøve dere på en modelltekst. I konvoluttene her har det liggende en artikkel der de forskjellige delene av artikkelen er klippet opp, og der også faktadelen, hoveddelen, er klippet opp i avsnitt, og oppgaven deres blir da å sette sammen den teksten her på rett måte. Nå skal jobbe sammen to og to, så bruker vi noen minutter på det. Lærebokteksten er kanskje den fagteksten som eleven møter oftest, men de bør også jobbe med andre autentiske tekster og med konstruerte modelltekster. Å arbeide med modelltekster kan gjøres på ulike måter. I denne filmen så ser man at læreren har klippet opp en modelltekst, og så har eleven fått i oppgave å sette de ulike delene sammen igjen. Og da får eleven repetert arbeid med temasetninger og med tekstbinding. Nesset er en liten kommune i Romsdal. Han består av flere bygder som ligger mellom høye fjell og dype fjorder. Da må det være innledninga. Ja, det er jo. Så det står om hele Nesset, liksom. Ja. Da ser det ut som alle sammen har fått sett sammen tekstene sine. Var det vanskelig å sette den sammen? Nei. Hva var det som gjorde at det var forholdsvis enkelt å sette sammen de tekstdelene her til en sammenhengende tekst? Kristian? For det at det var veldig god tekstbinding. Kan du gi meg noen eksempel på at du hadde god tekstbinding i mellom avsnitt? Ja, for eksempel på ene avsnittet her så står det om Ekesdalsvatnet. Og på starten av neste avsnitt så står det i sørlige enden av vatnet. Så ja. Jeg skjønte meg en gang at det kom etterpå. Når elevene har jobbet så mye med tema- og kommentarsetninger og tekstbinding som de har gjort, så får vi se resultatet av det først og fremst i norskfaget, der de skal til eksamen skrive en fagtekst. Og fagteksten de skriver nå, bare etter ett års arbeid med det her, den har en helt annen kvalitet enn den hadde for et år siden.